Sly, jeg har satt en mikrofon på dette forfalskede maleriet. Du må snike deg inn på kontoret til Dimitri og bytte det ut med originalen. Pent! Så da kan vi sniklytte til samtalen hans? Ja, jeg tenkte at alt kanskje ville gå lettere hvis vi har et øre på innsiden. Men vær forsiktig med kunstverket. Hvis det får riper, er det ødelagt. Diagrammet viser at den døra er låst fra innsiden. Det er greit. Jeg har aldri hatt sansen for den direkte metoden. Bra, for den indirekte metoden er helt der oppe gjennom den luftsjakten. Internettforbindelsene mine og tjene en haug med mynter.